startet jo med gaming, sånn som det gjør til flesteparten av unge egentlig. Det er artig å sette og spille, trykk på PC. Og da er det naturlig å velge kanskje data eller elektro. Fordi jeg tenker kanskje at flesteparten gjør det av kompisene dine. Men videre så fatter jeg mer interesse for det med forskjellig bak. Det som skjer bak da kanskje på en måte. Med litt oppbygging av nettverk, oppbygging av hvordan du setter sammen og ordner et spill. Og forskjellige muligheter data har å tilby egentlig. Ettersom praksisen i Åsland kommune ga såpass mer smak som den gjorde, så bestemte jeg meg for å søke læreplass der og fortsette et godt løp med dem. For min del så var det veldig variert når det kom til arbeidsoppgaver. De kunne bestå av alt fra nettverk, support, drift og vedlikehold av utstyr og ja, generelt det å ha dialog med kunder og hjelpe dem. Kommunen har jo et samfunnsansvar, som egentlig alle andre bedrifter har, men i særskille for oss da. Da tar vi inn lærlinger, og vi tar inn ganske mange lærlinger på IT. Har lang historie og god erfaring med det. Og for våre sted så er det jo en vinn-vinn. Fordi lærlingene de kommer jo hit, og de har en verdiskapning som er kjempebra. De setter gjerne i front, så de snakker ut veldig mye med kundene. Og er superbehagelig å ha med å gjøre. De er rågod. Når vi tar inn lærlinger, så ser vi jo selvsagt på karakterer når vi tar de første silingene. Men det er ikke noe automatikk at den som har best karakterer får lærlingeplassen. De som kommer inn til oss, kommer inn på et intervju, og så snakker vi med dem. Og så ser vi hvordan personen det er, og vi er veldig glad i dem som har noe annet hobbyer enn IT også. Du skal ha et liv utom, du skal ha litt perspektiv på ting. Vi har tatt inn folk med karakterer som ikke har vært bra i hele tatt, som har gått ut til meget godt bestått, men har gått ut herifra. Og det, personen er veldig viktig oppi det hele. Det er lærlingene som kommer inn her. Det er jo ikke vi som lager dem til den ferdige konsulenten og som lærer dem alt, men det er jo dem som er personen. De kommer hit og har verdiskapning, at de får erfaringer. Vi gir dem den tryggheten, den arbeidserfaringen. Men det er jo de selv som er den personen som går ut og som er flink etterpå. Så vi skal ta og lære for at de er ettertraktet og gode konsulenter. Etter lærlingetid her så ser vi at det er veldig mange som går ut i fast arbeid. Vi har dem rundt i flere bedrifter rundt oss. Og vi har også ansatt en del selv. Vi har flinke folk, og hvis vi har mulighet, så hvorfor ikke? Og så har vi også dem som har gått videre på skole. Vi har eksempler på dem som har gått YV1 til bachelor, og sett i dag i konsulentstilling i Evry. Og jeg gjør en kjempejobb der. Så det er store muligheter. Jeg er glad for at jeg har valgt data og elektronikk på videregående skolen, for det har åpnet muligheter til å lære meg ting om det jeg er interessert i, og finne ut nye ting jeg er interessert i også. Pause på det møtet. Når jeg var lærling i kommunen, så hadde vi det veldig artig, men det var også veldig mye faglig fokus. Det var en sosial og trivelig arbeidsplass. Det var lærerikt å jobbe der, og det var veldig lav terskel for å spørre om bistand fra dem som var mer erfaren enn jeg om du drang ned. Hvis det ikke er en kompetansebedrift som er basert ut fra Orkland kommune, vi tilbyr alt fra skybaserte driftstjenester til avansert rådgivning via spesialister. En av hovedgrunnene til at vi startet Bistek var at vi ønsket å gi lokale talenter en mulighet til å utvikle seg på hjemmebane, uten at de er nødt til å flytte til Oslo, Trondheim eller lignende for å finne tilsvarende muligheter. Et viktig aspekt når Bistek skal gjøre rekruttering er at kandidaten eller den potensielt ansatte har riktig holdning, riktig innstilling og er sulten på å lære mer om teknologi.